Det her musikken som Ingrid Olava har komponert til en forestilling du er med som regissør. Det skal vi bli mer kjent med etterpå. Men du jo en teatermenneske, en teaterkunstner, og vært over tid, må jeg si det. Det mer enn et kvarter. Hvorfor tror du at det viktig med teater akkurat nå, altså i dag, liksom? Altså det som spesielt for Riksteatret jo at det hele landets teater, og i en tid der vi ikke, der vi må være forsiktige med reising, så synes jeg det ekstra vakkert at Riksteatret på en trygg måte tar kunst og kultur ut til folk der de Og så synes jeg også, vi jo i en merkelig tid der fysiske berøringspunkter er veldig sjelden. Det finnes single mennesker som ikke har fått en klem siden 12. mars. Det mange eldre som aldri, som ikke blir tatt rundt. Så jeg tenker at da sjelelige berøringspunkter enda viktigere. Og det kan vi by på. Pandemi eller ikke, mennesker trenger nærhet. Ja, sånn at den rollen da, for eksempel spesifikt Riksteatret som fyker rundt da, den forsterket nesten. Ja, i hvert fall jeg kjenner et behov for å være nær andre folk. Og når man ikke kan gå og klem på samme måte, så kan man komme nær på andre måter. Ja, for det at altså, det for dere som da, eller for skuespillerne, du skal ikke spille på Riksteatret akkurat nå. Nei. Skuespillerne ser jo faktisk salen og folk som sitter i salen. Jeg var nå nettopp på en turnépremiere i Molde, og der var det da 200 i en sal som kunne ta 800. Ja. Og de 200 enkeltindividene der, de ble mye mer, skal si, verdsatt også fra scenen. Det var fantastisk gnist. Ja. Så, altså, det trygt å gå i teatret, og det gjør det nesten til en mer eksklusiv opplevelse. Og jeg har hatt mange store teateropplevelser der jeg har følt meg veldig nær de som har spilt. Ja. Du, nå du jo her som regissør, andre stykker du regisserer, som heter Pust. Kan du liksom introdusere, vi møter jo her et par som da diskuterer om de er helt tatt kan få barn, og hvem er det? Jeg har vært så heldig å få med meg to fantastiske skuespillere, nemlig Camilla Grønlig Hartvig og Aksel Bøyum. Og planeten! Hæ? Planeten! Fordi du bekymrer deg for de samme tingene som meg. Du bryr deg om de samme... Gjør jeg? Fordi de sier, ikke sant? De sier at hvis du virkelig bryr deg om planeten, hvis du virkelig bryr deg om menneskehetens fremtid, så må du ikke få barn. Sier de det? Det vil si det de egentlig sier er at hvis du virkelig bryr deg om planeten, så må du ta liv av deg selv. Men jeg har ikke tenkt å gjøre det, så... Fordi det hvor mange? Det 7 milliarder folk eller noe sånt. Det for mange folk, og det ikke nok alt. Så det riktige å gjøre, det etisk riktige å gjøre, det å ikke bidra til det, særlig for folk som oss. Folk som? Som kjører bil, bruker plastposer, spraybokser, importerer avokador, vestlige... Men vi jo gode mennesker! Nettopp! Det vi. Vi er gode mennesker. Det vi gode, vi ikke det? Du skal ikke tenke på alt det der. Nei, det er sant. Det ikke vårt problem. Dessuten så det så mange ukjente faktorer. Hva om denne ungen, hva om denne hypotetiske hun eller han, denne imaginære Edgar eller Hanna? Edgar? Hva om hun eller han ble den som fant løsningen? Reddet alt og alle isbjørnene, verden, Bangladesh? Vi vet jo ikke, så... Nei, ja. Eller vi kunne plante en skog. Vi kunne regne ut karbonfotavtrykket i alle engangspleien i søppelfyllingen, eller H&M-genserne som blir flydd fra India, eller hvor det måtte være. Og vi kunne plante trær, hele skoger, lage noe som rent og som produserer oksygen, så... Så da går regnestykket opp? Nettopp! Verden kommer til å trenge gode mennesker med alt som skjer, så vi kan ikke overlate det til mennesker som ikke tenker. For folk som føder unge etter unge uten engang undersøke sin evne til å elske, ikke sant? Det det som er galt med alt, ikke sant? Nettopp, nettopp! Ja. Vent litt, hva sier du? Sier du at noen mennesker er for dumme til å ha barn? Nei, selvfølgelig ikke. Men jo, noen mennesker, eller mange mennesker, tenker nok ikke nok gjennom saken. Ikke dypt nok. Og kanskje de mest omsorgsfulle, mest opplyste mennesker er de som ikke får barn. Akkurat. Så da det deres gener som ikke går videre. Og da blir jo verden mindre omsorgsfull, mindre opplyst og mer usivilisert. Ok, så da hva da for å redde planeten? Da blir det da tvangssterilisering? Nei. Rasegene, utryddelse? Ikke det jeg sier. Konsentrasjonsleire, tvungen... Nei, jeg er ikke. Jeg har ikke alle svarene. Ja, noen sier at det kommer til å skje, men vi kommer til å være døde og begravet lenge før det blir... Ok, du vet mer om dette enn meg. Det du som tar doktorgraden. Ok, greit, men skal vi være ærlige, ikke sant? Tenåringsmødre i joggedress med røyk i kjeften som fiker til ungen sin i matbutikken, blir bestemor før de fyller 30, de multipliseres som rotter. Rotter? Samtidig de som leser bøker og prøver å hjelpe, og nå vet jeg at jeg litt nasig, men nå spiller jeg deres advokat. Selvfølgelig gjør jeg det, men det finnes omsorgsfulle mennesker som venter til den rette tiden da alt er perfekt.
Men ingenting blir noen gang perfekt, og uansett er verden overbefolket, og folk tenker, jeg vil ikke at ungen min skal vokse opp i denne verden full av narkomane og kriminelle og hjemløse rumenske tigre, og jeg vet at dette høres reaksjonært ut, men la oss for et lite sekund legge den politiske korrektheten til side. Det finnes noen mennesker som ikke burde få barn. De burde ikke få barn. Og hadde vært et så stort tap hvis ikke de kunne få barn, eller skjønner du? Er ikke det du sa? Jeg fullfører tankegangen som du begynte på. Jeg tror jeg spyr. Nei. Nei, jeg skal ikke. Jo, faktisk, jeg tror det. Jeg bare... Jeg vet at jeg tenker og føler det noen ganger, men når jeg hører deg si det, så høres det som det verste, sykeste, mest hatefulle, grufulle. Hva vil du at jeg skal gjøre? Gi meg en klem og hold kjeft litt. Det tror jeg hadde vært fint, faktisk. Takk. Ja, Marie, det her var jo et lite utdrag fra forestillingen Pust. Yes. Hva er det vi får være med på her? I Pust så møter vi da to unge mennesker, og rett og slett følger dem livet ut i en lang og veldig ordrik og veldig morsom samtale dem to imellom. Jeg vil på en måte si at det går, det er en balanse mellom indre natur og ytre natur. Med indre natur så mener jeg relasjonen dem to imellom. Det er veldig mange gjenkjennbare situasjoner som oppstår når man er i en parrelasjon. Stykket begynner på IKEA for eksempel. De diskuterer veldig mange forskjellige ting, men det de mest snakker om er skal vi få et barn, og burde vi få et barn, kan vi få et barn. Og det er broen ut til det jeg mener ytre natur, som er de større omstendighetene som er i spill, nemlig hvordan har vi brukt ressursene på kloden vår? Er det forsvarlig å sette barn til verden sånn som planeten ser ut? I Pust så blir planeten akkurat som det i virkeligheten, varmere og varmere og varmere og varmere. Så det er de to tingene det veksler mellom. Det er et stykke som både går i dur og mål, det er veldig, veldig morsomt, men det er også dypt filosofisk. Ja, altså det, jeg kjenner teksten og setter dere på prøver, det her blir jo bare helt sånn, jeg gleder meg på vegne av da alle, liksom, for at dere får vise det her rundt om. Det er mange årstider i den teksten her, og det å følge det paret fra dem er unge og opp igjennom, og det er deilig greie, det er veldig teater. Og Ingrid Olava, som skal da drive og lage musikk til det her, hva er funksjonen til din musikk i den produksjonen her? Nei, jeg skal vel forsøksvis prøve å gjøre det vakre, vakrere, og det triste, tristere, og det, ja, altså forsterke alle følelsene som allerede ligger der, da. Det er jo liksom, jeg føler meg veldig som en håndverker, egentlig, mer enn kanskje kunstner, at jeg liksom sitter og prøver å se hvilken farge er det vi trenger her, på en måte. Så det er veldig, egentlig veldig, aldri prøvd å lage teatermusikk før, så det er kjempeinteressant. Så jeg prøver å gjøre det, lage noe som er skikkelig bra. det er egentlig det, så jeg håper funksjonen til musikken skal være. Gjør det bedre, ja. Ja, det er jo litt sånn med teater og filmmusikk at hvis det fungerer virkelig bra, så har ikke folk fått det med seg, spesifikt bare som musikk. Det skal jo regne her på scenen også, som det gjør i det virkelige livet. Aksel, du er jo ung, og når vi møter din karakter, så er han også kanskje på din alder, og de reflekterer veldig mye om fremtiden og samvittighet og barn og kjærlighet og krig og sånn. Kjenner du deg igjen i den karakterens måte å tenke på? Ja, jeg har vel i så mange andre også tenkt tanker rundt barn og sånn, selv om det kan virke fjernt eller man vet jo aldri, men og da er det jo at man tenker på disse, man kan jo tenke om hva man tenker om adopsjon, om man tenker at man har nok kjærlighet for å gi til et nytt menneske, og hvordan det vil påvirke livet og sånne ting, men jeg har overhovedet ikke tenkt eller reflektert like mye som disse karakterene, tror jeg. Det tror jeg ikke har vært sunt. Nei, men det er en gave du får da. Du går inn i et sånt arbeid, og så får du masse problemstillinger over tid du kan forholde til. Ja. Så Camilla, vi har et publikum som er sammensatt av unge, mindre unge, unge eldre, litt mer eldre. Ja. Så, og det her er jo på en måte nok som går igjen i teksten. Hvordan tror du folk vil kjenne seg igjen? Altså, dere prater jo sammen i et rom der det plutselig regner. Ja, altså det er jo som du sier da, det er jo alle årstider, og vi følger dem jo praktisk talt gjennom hele livet da, så du har alle aldre. Så er det jo bare rett og slett, jeg opplever det som dypt menneskelig i sitt forsøk på å finne ut av ting. Og det tror jeg folk kjenner seg igjen i at det slutter aldri da, den undringen. Så jeg synes det er veldig sånn, lekent og undrende, ja. Og det...
Det tror jeg er veldig gjenkjennbart. Bare. Ja, det er ikke noe fasit her, men Nei. Det er veldig morsomt og ja. Veldig ordentlig. Mm. Og god tur, hold avstand, men kom til turnépremiera som da er i Kristiansand 25. september i år.